Jeg er Paxi, og jeg kommer fra en planet langt bortefra. Jeg har kommet til planeten Jorden for å møte deg og fortelle deg om mine eventyr. Er du klar til å utforske solsystemet ditt? Jeg simpelthen elsker å se på stjernene. Det er ikke rart mange av dere liker det. Men ville det ikke være bedre å se på ting fra verdensrommet? Kom igjen! Dette er planeten Jorden. Kan du se at halvparten er lys, mens halvparten er mørk? Jorden går rundt. Halvparten av jorden som vender mot solen er opplyst, så der er det dag. Mens den andre halvparten som vender bort fra solen er mørk, så der er det natt. Det tar 24 timer for jorden å gå en runde. En hel dag. Se, der er månen som går i bane rundt jorden. Visste du at jorden går i bane rundt solen samtidig som den går rundt seg selv? Jorden og månen er alltid sammen. Det tar ett år for jorden å gå ett omløp rundt solen. La oss først gå nærmere solen. Men ikke for nære. Jeg vil ikke svi av antennene mine igjen. Oi, det er varmt her. Solen er vår stjerne. Den er ekstremt varm og gir oss lys og varme. Men jorden er ikke alene. Den er bare en av åtte planeter som går i bane rundt solen. La oss ta en titt på dem. Fra planeten nærmest solen finner vi først fire små steinete planeter. Merkur, Venus, jorden og Mars. Merkur er veldig nærme solen og er den minste planeten i solsystemet. Venus er ekstremt varm. Den har en tykk og tett luft som er giftig for mennesker. Jeg bør nok holde hjelmen godt på, siden denne luften også er giftig for meg. Vi har allerede sett på jorden, din hjemplanet. Visste du at den er veldig spesiell? Det er den eneste planeten i solsystemet som er dekket med flytende vann. Elver, innsjøer og hav. Og den eneste med liv slik vi kjenner det. Mars er dekket i gyllent støv som gir den en rød-oransje farge. Derfor kaller vi den ofte for den røde planeten. Muligens var det vann her også for veldig lenge siden. Se der borte! Etter Mars er det mange mindre småplaneter. Disse kalles asteroider, og det finnes millioner av dem. De danner asteroidebeltet, og de går også i bane rundt solen. Lenger bort fra solen er det fire svære planeter som er mye, mye større enn jorden. Det er Jupiter og Saturn, gassgigantene, og Uranus og Neptun, isgigantene. Her kommer Jupiter, den største planeten i solsystemet. De fargerike stripene av gass er flotte, ikke sant? Den store røde flekken du ser er som en virvlende storm som kunne romme to jordkloder. Visste du at mange planeter har sine egne måner, akkurat som jorden? Vel, Jupiter har mer enn 60 av dem. Og se på Saturn med sine spektakulære ringer. De er laget av milliarder av bittesmå biter av is, stein og støv. Uranus og Neptun er svært kalde og stormfulle, så jeg kunne ikke tenke meg å dra dit på ferie. Nå har vi sett alle planetene i solsystemet, pluss noen asteroider. Hva skal vi gjøre nå? Vil du se mer? La oss i så fall reise enda lenger bort fra solen. Det er kaldt og mørkt her ute. Se! Der er Pluto, en dvergplanet. Oi, kan du se alle de mørke objektene? De ser ut som gigantiske, skitne snøballer. Vent, en av dem kommer rett mot oss. Nå ser jeg det. Det er en komet. Den er laget av stein og is. Den ligner på asteroider som vi har sett før. Men dette er noe helt annet. Denne er på vei inn mot solen. Neste gang skal vi følge en komet sammen for å se hva som skjer. Dette er altså solsystemet. En stjerne, solen, åtte planeter, over 100 måner og millioner av asteroider og kometer. Hvilket spennende sted!